takke interpellanten for et prisverdig initiativ, som helt nødvendig i en tidsfase hvor vi vet at vi rett og slett skal samhandle mye nærmere og bedre med Russland. Og da språk en viktig forutsetning for å nå frem. Og derfor det, som flere har vært inne på, ønskelig at språk blir en del av denne nordområdedebatten som vi snakker veldig mye om i dette hus, men også en del av utdanningsdebatten. Og særlig når vi snakker om de nye, store, viktige samhandlingsland, handelsnasjoner overfor Norge, som Russland og kommer til i enda større grad bli, som Kina, som India og etter hvert også Brasil kommer til å bli. Flere har argumentert og henvist til at vi har på plass allerede en grenseboeravtale som involverer 45 000 russere på plass, hvor vi etter hvert kommer til å se virkningen av dette, større kontakt over grensa. Blant annet så ser vi at Helseforetak Nord har pekt på at vi kommer til å få flere russiske pasienter i norske sykehus. I løpet av våren har vi en delelinjeavtale på plass med Russland, som kommer til å skape en helt annen, ny og større dynamikk i vår samhandling og kontakt med Russland. Vi vet hva vi har av utfordringer innenfor miljø og sikkerhet som kommer til å øke i omfang. Og det ingen grunn til å legge skjul på at det store forventninger, både i Russland og Norge, men også blant våre venner i Europa på hva som kommer til å skje på energiområdet etter hvert som delelinjeavtalen ratifiseres. Vi ser at Russland siste året blitt Norges nest største importør av norsk fisk, passerte over 5 milliarder i eksportverdi. Det ligger like bak Frankrike og det land som faktisk har prosentvis den største økning. Det betydelig samhandling og kontakt allerede som det Derfor vi nødt til å få fart på det som går på språkopplæringsutfordringen. Og jeg skulle gjerne ønske at Russland som Kina og andre blir tatt ut av denne ikke-vestlige kvotebehandlingen, som gjør at de som har den største ekspertise på området i Norge av undervisningsinstitusjoner, herunder Narvik, som representanten Ljunggren påpekte, nødt til å redusere inntaket. Men andre veien så står det dessverre bedrøvelig til. Det ikke samhandling med politiske mål når det gjelder handel og næringsutvikling og de resultat vi oppnår. Og ifølge ANSA så vet vi det at når det gjelder helgradsstudenter i ikke-vestlige land, så interessen stor, men tilretteleggingen minimal. Ifølge ANSA så vil hele 14% av studentene i utlandet, så kunne de gjerne interessere seg og ha lyst til å studere i land som Russland, Kina, India og Brasil, men det ikke lagt til rette for det. Vi vet at første år av bachelorgradutdanning i ikke-vestlige land ikke anerkjent av NOKUT som tilsvarende norsk høyere utdanning. Derfor medfører det selvfølgelig studenter som ønsker å ta en bachelorutdanning i ikke-vestlige land. Hverken får stipend eller lån fra Lånekassen, og det blir da opp til de som måtte ønske det å få en annen type finansiering. Og når vi vet at av disse 4 nasjonene, Kina, Russland, India og Brasil, så det faktisk bare 0,3% av helgrads utlandsstudenter som tar sin utdanning i disse landene. Og for å peke spesielt på Russland, siden statsråden peker på at vi ikke har noen registrering på dette, så i hvert fall de tallene jeg har funnet frem til, viser at vi hadde 5 utvekslingsstudenter fra videregående skole i Russland i 2010. Deltidsstudenter, delgradsstudenter, 134 og 9 på helgrad. Dette bedrøvelige tall, Men jeg har tillit til at det som statsråden svarer interpellanten på, at de forslag og de anvisningene som interpellanten tar opp, blir tatt på alvor. For det skal vi lykkes med all den politikken vi prediker. Altså når Obama sier at USA skal ha 100 000 amerikanere på universitet i Kina, og Giske sier at vi skal ha 3 000, så må vi
jammen ta mannes opp og ha den samme ambisjonen når det gjelder norske studenter i Russland, hvis vi skal lykkes.